बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी नसरात जवान नॉर्वेजियन सियासतदान हसन नवाज नॉर्वे की दारुल हुकूमत ओस्लो में हुक्मरान जमात के लिए यूथ विंग के सरबराह मुंतखब हो गए। मज़ीद जानते हैं मियां मोहम्मद सफ्तर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, पाकिस्तानी नज़ाद नौजवान नॉर्वेजियन पाकिस्तानी हसन नवाज नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो में हुक्मरान जमात के यूथ विंग के सरबराह मुंतखब हो गए। 22 साल हसन नवाज जो कि पाकिस्तान पीपल पार्टी नॉर्वे के सदर चौधरी जहांगीर नवाज गलियाना के साहबजादे हैं। इससे पहले गुज़श्ता साल ओस्लो की सिटी पार्लियामेंट के रुकन भी मुंतखब हुए थे। नॉर्वे की दाएं बाजू की जमात होरे पार्टी के ओस्लो में यूथ विंग की सरबराही के लिए हसन नवाज को पार्टी की मुतलका कमेटी के सिफारशात पर मुंतखब किया गया। कमेटी ने अपनी सिफारशात में उम्मीद जाहिर की कि हसन नवाज इनकी टीम अपनी मुद्दत तकर्री के दौरान पार्टी के यूथ विंग को बेहतर और मज़ीद फाल बनाने के लिए हमजुद कोशिशें करेगी। Og da gir jeg ordet til delegat 109, Hassan Navas. Tusen takk. Dirigenter, gode landsmøte. Hvilket eventyrland ville du helst bodd i? Er det Narnia? Er det Andeby? Eller er det Palestina? Kjære landsmøte. Fra spøk til alvor. Gode landsmøte, fra spøk til alvor. Jeg vil rose Israel for det demokratiet de har, men jeg vil kritisere dem for å ha brutt vedtak i FN og for å ha okkupert store deler av Palestina. Men jeg vil også rose Palestina for å ha stått opp for millioner av mennesker som har mistet alt de eier og har. Men jeg vil også kritisere dem for å ikke ha tatt sterk nok avstand fra Hamas. Kjære landsmøte, poenget er at denne konflikten er særs kompleks, men dersom vi i dag vedtar dissens 7, så er vi på villspor. Det eneste hyggelige med dissens 7 er kanskje følgende, at vi skal jobbe aktivt for å ivareta menneskerettighetene til de sivile i de palestinske områdene. Spørsmålet er i så fall hvilke palestinske områder, landsmøte. Halve landet har jo krympet like raskt som musklene til Lasse Fredheim, så det blir jo litt vanskelig. Men landsmøte, la meg gjøre det klinkende klart. Det viktigste hindret for fred i den konflikten her, det er hat, og det er mistenkeliggjøring fra begge sider. Norge skal ikke bygge opp under dette. Unge Høyre skal ikke bygge opp under dette. Vi skal støtte den løsningsorienterte tilnærmingen som kommer frem i programmet. Vi skal jobbe for en tostatsløsning, og vi skal jobbe statsbyggende for at Palestina kanskje en dag kan bli en stat. Takk. Da har du pådratt deg en replikk fra delegat 139 fra Rogaland. Delegater, Palestina er 3 forskjellige terroristorganisasjoner. Du har Hamas, du har Hezbollah, og du har regjeringen som funderer de 2 organisasjonene. Du har raketter daglig sendt over til Israel i sivilområdet, og du har motangrep fra Israel. Men sånn som det er nå, så er Israel den eneste demokratiske plassen i Midtøsten, der homofile får lov å gå på gaten uten å bli steinet og drept. Vil du svare på det? Ja. Landsmøte, der har vi problemet. Man kategoriserer Palestina som noen terrorister. Det er den okkupasjonen, den militære, den økonomiske, samt volden og den daglige nedverdigelsen som fratar palestinerne all mulighet til et reelt selvstyre. Dissens 7 støtter stormakten klart og tydelig i denne konflikten, ikke de som sitter under bordet, og de som kanskje ikke roper høyest. Det her skal Unge Høyre ta avstand fra. Takk. Takk for det. Da er det delegat. होरे पार्टी के ओस्लो में यूथ विंग के चेयरमैन हसन नवाज के अलावा अदरियान ग्रान वन हाल और सितीने बंतेजीन को डिप्टी चेयरपर्सन और 4 अफराद को यूथ विंग की कमेटी का रुकन और मज़ीद 6 अफराद को दीगर ओहदे पर तैनात किया गया। ओस्लो पार्लियामेंट के रुकन और ओस्लो में हुक्मरान जमात के यूथ विंग के लिए सरबराह 22 साल हसन नवाज के दादा चौधरी मोहम्मद नवाज अपने गांव गलियाना तहसील खारियत से बेहतर माश की तलाश में
1970 کی دہائی میں ناروے آئے تھے۔ حسن نواز جو سیاست کے ساتھ ساتھ اعلیٰ تعلیم کے اصول کے لیے بھی کوشاں ہیں، اسکول ہی کے زمانے سے دائیں بازو کی جماعت ہورے پارٹی سے منسلک ہیں۔ وہ اس سے پہلے اسی پارٹی کے اوسلو میں یوتھ ونگ کے نائب سربراہ اور سینئر نائب صدر بھی رہ چکے ہیں۔ میاں محمد صفدر، ایگل ٹی وی۔